Hva er forskjellen mellom kaken er spist? Kaken er spist. Og kaken blir spist. Kaken blir spist. Så dette er noe vi kan kalle en falsk venn. For på engelsk er det «the cake is eaten». Men det er en forskjell mellom de to. Du har kanskje hørt om «bli passiv». Når jeg sier «kaken blir spist», så er det en passiv form. Og det betyr at det er en handling som skjer, en action. Og jeg forteller ikke hvem som er aktiv. Jeg forteller ikke hvem som spiser kaken. Jeg forteller bare hva som skjer med kaken. Jeg kan også si kaken blir spist av meg. Kaken blir spist av meg. Så når jeg sier kaken blir spist, så betyr det at det er en prosess. Det er i gang, in action. Ok? Så hvis jeg nå spiser en kake, kan jeg si kaken blir spist. Jeg spiser kaken. Kaken blir spist. På engelsk, the cake is being eaten. It's in the action of being eaten. Men hvis jeg sier kaken er spist, så betyr det at det er over, ferdig. Så når jeg er ferdig med å spise kake, så kan jeg si, «Åh, kaken er spist. Cake is eaten. It's empty. Det er tomt. Tomt for kake.» Hvis vi tar det i fortid, kaken ble spist. For eksempel, kaken ble spist i går. Så betyr det at jeg spiste kaken i går. Så jeg snakker om handlingen. Jeg snakker om prosessen. Ok? Hvis jeg sier kaken var spist i går, det er litt spesielt å si. Jeg kan si for eksempel, ja, jeg kom hjem fra jobb. Og jeg var sulten. Jeg ville spise kake. Men da jeg kom hjem, var kaken spist. Det var tomt. Det var ingen kake. Ok? Så det er forskjellen. Det er veldig mange som gjør feil når de snakker om fødsel. En bursdag. For eksempel de kan si, jeg var født i 1962. Jeg var født i 1962. Men hvis du sier, jeg var født, så betyr det at du, det er noe som er over. Du eksisterer ikke lenger. Fordi, var forteller om noe som ikke finnes lenger. Noe som man ikke kan se resultatet av lenger. For eksempel hvis jeg sier jeg var lærer før, så betyr det at jeg er det ikke nå, det er ferdig, det er over. Mens hvis jeg sier jeg ble født i 1982, så betyr det at jeg forteller om akkurat da jeg kom ut, til verden. Så da jeg forteller bare om at den perioden er over. Akkurat den tiden da jeg kom ut er over. Men jeg er født i dag. Jeg eksisterer i dag. Okay? Så jeg ble født, betyr at jeg kom til verden da. Men jeg er fortsatt født. Jeg er kommet til verden.
eller jeg har kommet til verden. Tenk deg at du har studert, og i dag er du veterinær, for eksempel. Ok? Og du studerte, du var ferdig med å studere i 2009, for eksempel. Og du vil si at i 2009, du veterinær. Ok? Så du vil fortelle når du begynte å jobbe som veterinær. Du var ikke lenger student, nå var du veterinær. Så det er en overgang, en prosess, en forandring. Okay? Da kan du bruke å bli. Så å bli forteller om en prosess, en forandring. Så du kan si jeg ble lærer, eller jeg ble veterinær i 2009. Ok? Ja. Så hvis du sier jeg var veterinær i 2009, så forteller du ikke om den forandringen. Du forteller ikke at det var noe nytt, at du var student før, og så plutselig var du veterinær. Så det er ingen, du forteller om noe som er stabilt. Du forteller bare om situasjonen din i 2009. I 2009 var du lærer. Kanskje var du også lærer i 2008, 2007, 2010. Vi vet ikke. Men hvis du sier jeg ble veterinær i 2009, så betyr det at det var noe nytt. Det var en forandring. På engelsk, I became a vet. Ok? Jeg håper det er litt lettere å forstå forskjellen. Bare hvis du har noen spørsmål, så er det bare å skrive under videoen. Kanskje du har noen eksempler hvor du er usikker på om du skal si jeg er, pluss perfektum particip. Jeg er spist, er laget, er gjort. Eller blir spist, blir laget, blir gjort. Eller i preteritum, ble spist, ble laget, ble gjort. Var spist, var laget, var gjort. Eller et annet verb. Ok? Takk for at du så på, og jeg håper det hjalp deg litt. Vi snakkes.